I Førerstria så har vi samlet en gjeng norske kjendiser til en ny runde SMS-rullett. Den som tør sende mine meldinger til tilfeldige på kontaktlista blir med videre. De som tviler ryker ut. Det er klart for julas hardeste selskapslek. Det nærmer seg finale her i SMS-rullett. Hvem er den største drittsekken i Kjendis-Norge? Det skal du snart få se. Vi kjører på. Da er det sånn at dere skal sende en ny SMS til alle på S. Er det noe trøbbel, Svein? Jeg tror ikke egentlig jeg kan fortsette, liksom. Men da er Svein ute av gamet. Jeg må bare... Sender bare S. Alle på S. Men... Det tar litt tid, da. Hvor mange er det? 20, liksom? Nei, i hvert fall sånn 13-14. Ja, send de 10 første, da. Det er kanskje 40, liksom. Slutt å skryte. Hvordan går det med deg, Marianne? Det er jo en del mennesker. Det er et par søsken av kollegaer-dama. Det er litt sånn skummel for meg, litt for langt unna. Men så har jeg jo halve turboneger plutselig, da, med seltzer og skreiner. Ja, ja, ja. Så, det er ikke noe stress. Hva sa du nå, Mari? Du sa 10 stykk, og det er noen... Noen folk du egentlig ikke har lyst til å sende til inni der, ikke sant? Det er absolutt søsteren til Petter og sånn. Ja. Sendte melding feil en gang, når jeg holdt på med to gutter. Eller sånn, det var jo ikke noe seriøst med noen av dem, men jeg datet begge to, og så sendte jeg feil. Hvor jeg brukte navnet, da. Og så var det litt sånn, det var ikke noe sånn seksuelt, eller noe sånn kjempepinlig, men det var utrolig kleint å gjøre det. Og så sendte jeg, til en jeg datet, så skulle jeg skrive, hei, hva driver du med? Og så hadde jeg ordliste, så ble det, hei, hva driter du med? Så svarte han, jo takk, jeg driter med ræva selv. Det var ganske gøy. Det var mer gøy enn pinne, egentlig. Så hvem er de verste da, Jona? Nei, det kom opp noen NRK-navn. Som jeg ikke helt vet hvem er. Og det er jo et sted jeg har jobbet, og gjerne skulle jobbet igjen. Så kom det opp en del... jentenavn på S, med etterfulgt av et... Stedsnavn. Stedsnavn, ja. Jeg har skjønt det, Jona. Jeg er liksom paranoid på Se og Hør, så når de ringer, så lager jeg alltid nummeret på Se og Hør. Så du har veldig mye Se og Hør, Holt? Det er ganske mange nummer. Ok. Så jeg har vel hele Se og Hør. Men da stopper vi der hvor dere har funnet nå, og så sender vi meldingen som skal være følgende. Mm-hmm. Dårlig gjort. Skikkelig dårlig gjort, utropstegn. Det er bra å sende til Se og Hør, da. De er vel vant til å få det av deg. Du skriver nesten aldri om meg. Bryr seg ikke om meg. Men hvis, nå er han veldig prippende på en sånn liten notis i den der «Hørt at». Jona var på byen. Dårlig gjort! Skikkelig dårlig gjort! Til alle i Se og Hør. Skal dere sende? Ja, jeg sender. Da kjører vi på. Så legger dere selvfølgelig ned mobilen. Er det rødt kort-regel igjen? Og det er en rødt kort-regel. Den som først får svar må ryke. Nei, det er faen, altså. Nå har jeg kommet så langt. Må alle kanskje gå ut, da? Ja, du, gutte. Ikke vel, se. På alle sider er jeg på om det kommer jo konflikt. Skål, da. Skål, da. Hvis jeg ryker på den her, da. Altså, det er så jævlig skit hver gang jeg er i øyrådet, altså. Jeg er mer sånn på Paradise Hotel, ja. Ja. Jeg har faktisk fått sånn domme, så restraining order, så jeg får ikke se på det heller. Du får ikke være med på det heller. Krangler altså. Yes! Det er ikke sikkert da, Mari, se hva det gjelder. Jo, det er jo S. Det var søsteren til Petter, hun stilte et spørsmål. Faen! Nå! Det var jo veldig dumt da, jeg tror veien ut er der. Nå, Mari! Jeg er et rassøl, men unnskyld altså. Det er bittert, det skjønner jeg. Men Mari, hva fikk du svar fra da? Spørsmålstegn. Det var surt. Helt jævlig. Nå hadde jeg liksom bestemt meg for å gi alt, og jeg ga alt, og jeg hadde ikke tenkt å gi meg. Og så ryker man bare fordi at folk tilfeldigvis bryr seg mest om meg og svarer raskest. Så det var helt jævlig. Neste uke skal vi vise noe av det du enda ikke har fått sett i årets SMS-rullett. Jeg skriver bare likevel, eller? Nei.